Aasta Hansteen, det et gassfelt som ble funnet I 1997. Det et utfordrende område I Norskehavet som det ikke bygd ut noen installasjoner på før. Det 1300 meters vanndyp, og det ganske røffe værforhold og strømforhold og så videre I området som gjør at det en spesiell utbygging. Og en spesiell plattform. Aasta Hansteen blir den første SPAR-plattformen I Norge og den største I verden. Byggingen av gigantplattformen startet I det små I 2014. Ett år senere begynner det gigantiske skroget å ta form. Plattformdekket jo en konvensjonell gassprosess. Skroget som vi ser deler av bak oss her jo en one of the kind. Den bygges nå liggende som vi ser bak meg her, men den skal jo da fraktes til Norge, rettes opp, få et dekk på toppen før vi sleper den ut I Norskehavet. Så dette en ingeniørs våte drøm. Men unike prosjekter kan også være kompliserte. Og Aasta Hansteen nettopp det, en svært kompleks plattform. Prosjektet sliter med framdriften, prosjekteringen forsinket og dermed også byggingen. Vi jobber benhardt hver enda dag for å prøve å ta igjen det vi har tapt. Vi jobber tett med Hyundai-ledelsen, vi jobber tett med vår egen lisens. Men vi ser jo at det blir krevende å møte produksjonsstart I slutten av 2017. Noen måneder senere ble oppstart flyttet til slutten av 2018, og den planen står fortsatt. Boligkvarteret ble bygget I Skidam ved Rotterdam. Lastet ut på transportfartøy, seilt til Sør-Korea og løftet på plass på plattformdekket. Ja, nå det høy aktivitet. Nå har vi 2000 mann I arbeid på topsiden. Vi har 800 mann på piping, og det jo piping som det viktigste for ferdig nå. Så at vi kan begynne med hydrotesting, trykktesting, og sette inn alle ventilene etter hvert. Vi opplever at mannskap ikke noe problem I øyeblikket. Og det skyldes jo at andre prosjekter nå ferdigstilt, og det blitt vår tur på et vis. Vi har bygd den ved å bruke en metode som Hyundai kaller megablokker. De lager store strukturer på bakken, hvor det da lettere å sammenstille mindre moduler. Vi har nå en modul igjen, som vil da bli toppen på SPAR-plattformen, som kommer da som blir grensesnittet opp imot topsiden. Men selv om plattformen bygget I Sør-Korea, gir Aasta Hansteen-prosjektet store norske ringvirkninger. Over halvparten av utstyrspakkene kommer fra Norge, og havbunnsutstyret produsert I Norge, og ikke minst I Nord-Norge. Fire marine kampanjer med mange fartøy har også gitt ringvirkninger. Alle anløp av fartøy I Sandnessjøen-området og lokalt her gir masse store ringvirkninger. Vi anslår at hvert fartøysanløp gir lokale ringvirkninger på rundt 500 000 kroner. Det 1,3 kilometer fra vannflaten til havbunnen på Aasta Hansteen-feltet. Aldri før har utstyr og rørledninger blitt installert på så stort dyp på norsk sokkel. Det som unikt på Aasta Hansteen kombinasjonen av dypt vann og røffe værforhold, og I tillegg så det langt til land og til eksisterende infrastruktur. For å transportere gassen fra Aasta Hansteen til markedet det derfor lagt en ny 482 kilometer lang rørledning, Polarled. Dette den første rørledningen som krysser den arktiske sirkelen til havs. Det åpner opp et nytt område I Norskehavet for gasseksport. Både plattformen Aasta Hansteen og røret vil ha kapasitet til å ta imot nye funn fremover.
Og langs røret vil det kunne bygges ut og kobles på nye funn langs rørledningen. Så det, her er det en stor utbygging som vil gi store muligheter fremover for nye funn i tiårene som kommer. På havbunnen er det meste på plass. For plattformdekket er det innspurt i Sør-Korea, mens skroget er på vei til Sunnhordland. Nå er vi ferdige. Nå reiser vi hjem.